Jeg har valgt å lese nomsfrøye til at jeg damer vel at arbeide med mennesker, og helt det spennende at lære om hvordan vi mennast og lære. Som nomsfrøynga lesande her av nomsfrøynstadaltene blir du oppbyggvinn til et avhåverst og spennende yrke. Du kan være nekka for ånder og gjøre immun i dagligdagen. Jeg halte nok så avhåverst at man hører om hva arbeid nomsfrøyngene har, og at man hører om teorier og filosofaner. Og i lesteren om først om vitan innan nekv imisk fagøkker. Dette omfatter nomsfrøye, salarfrøye, sosiologi, kreativitet og andre spennende fagøkker. Hetta en grundvitan som skal røynast i verset ta til ferdig ut i startslære, som eisne en pastor av utbyggvinnene. Man lærer at arbeide kreativt ved støy i en fagligere vitan som avgjørende for å kunne skilje til enstaka mennesker. Det vil si hva dette mennesket hva en tørv dette mennesket hever, som grunnleggende for å kunne skapa et godt omkvarv. Jeg sitter meg selv ganske arbeid inne i badnegaren. Och som sagt, ja, nok mest innenfor det kreative jeg kjøttet det her med alt mest spennende. Ta alt kommer til alt, så gjør vi lesteren nekvar imiskar spennende startsmøvleikar innenfor dagstående øke, ungdomsklubbar og særstående. Nomsfrøynga utbyggingen en god og spennende utbygging, så om hette nekka for det, så kan du søke en av utbyggingen i sommer.